Hans partner her går god for ham. Du var sammen med ham hele tiden, stemmer ikke det? Nei, det var han ikke. Han var på kino. Jeg så han med mine egne øyne. Her borte, Eddie. Som jeg sa. Jeg har hørt nok. Skyldig! Du dømmes herved til 30 år i statens høysikkerhetsdyreanstalt. Snakk om uflaks. 30 tøffe år innenfor. Bak lås og slå i fengselet, cella, buret, kasjotten. Uansett, du er innesperret i lang tid. Hei, sjekk den forpuska pusen da. Klapp igjen, fengselsdyr. Hils på din nye romkamerat. Han går på streng diet. Hyggelig å møte deg, kompis. Jeg bare morer meg litt, skjønner du. Jeg er en sann spøkefugl. Ikke skue hunden på hårene. Hei, du er katta som plyndret gullsmedforretningen, ikke sant? Litt av et brekk. Men ikke si det. Du er uskyldig. Jeg også, klart. De hekta meg for å bryte båndtvangen i 3 kommuner. Noen ville ramme meg. Vi to skal nok få det gøy. Vakt! Skaff denne mannen litt vann! Og litt tørrfôr! Samtidig lette Jerry etter spor som kunne renvaske Toms navn. Helt fokusert og konsentrert om oppgaven. Hei, se! En rabattkupong fra Bostens ostebutikk! Vent nå litt. Virker det som han slapp unna, men ikke lenger. Jerry er på saken, rett etter en omvei til ostebutikken. Samtidig var Tom plassert i vaskeritjeneste for å vaske noen få uniformer. Du må være lykkeamuletten, min kamerat. Dette her er faktisk en jobb jeg har ventet på i årevis. Den hemmelige ingrediensen er ekstra kraftig stivelse. Og mengder av det. Dette er vår billett for å bryte oss ut herfra. Er du med? Solnedgang. Tid for å sette min briljante plan ut i livet. Ta en titt på den veggen da. Men synet kan bedra. Alle gode ting er 3. Voilà! En tunnel til friheten. Jeg har gravd den i 10 år med denne lille seia. Etter deg, kamerat. Riktig nok har jeg ikke kommet særlig langt. Men når begge to graver, blir det garantert suksess. Hvis vi kommer bort fra hverandre, møtes vi på skjulestedet jeg fortalte deg om. Hvilken smarting hadde for mye stivelse i uniformene? Samtidig på det gamle skjulestedet gjorde 2 velkjente fjes seg klare til å vise sitt sanne ansikt. Kan du trekke for gardina mitt? Det er ille nok at du lot den musesniken se deg her om dagen. Unnskyld, bosse. Hei, når får jeg tilbake det gamle fjeset mitt egentlig? Ta det med ro. Fjesdoktoren kommer når som helst nå. Da kan du få tilbake det gamle, fæle trynet ditt. Det var smart av deg å gi kattedetektiven skylda for tyveriet, boss. Vel, noen er nødt til å være det lyse hodet her i gården. Hei, der er doktoren! Hei, doktoren er kliss lik den kattedetektiven vi fikk bura inn.